Halla, folkens. Da er det 8. januar, og jeg har endelig fått kommet ut og spent opp fellene. Eller jeg driver og spenner opp. Jeg står ved felle 1 nå. Her er den tua. Svære tua. Årsaken til at jeg ikke har kommet ut før nå er jeg har flyttet, også i jula. Så det har vært fullt kjør hele tiden. Men ute nå, det er det som teller. Rett før felle 1 her, rett før jul, så dere at jeg gikk på et nytt målspor. Du er lov fortsatt inn i fella her. Urørt. Det var tegn på noe som har gnagd på brystet på den litt. Det kan jo ha vært mus. Men ellers så tror jeg ikke det har vært noe aktivitet her. Jeg har spent opp viltkamera. Og det trigger. Da er det bra. Da går jeg vekk ifra fella her. Og så går jeg litt rundt her, sånn at dere kan se selve oppsettet. Måtte henge opp ny duevinge, for den andre vingen, den var borte. Så der henger den. I fella så er det due, honningtampong, Tom Krauss luktestoff. Så da står den og jobber igjen. Da er det bare å komme seg bort til de andre felleplassene og spenne opp. Og smøre inn med honning og luktestoff og kjøtt. Da kan jeg ikke stå her og henge. Jeg har glemt også å tilføye at det er 7 plussgrader ute nå. Så mesteparten av snøen smelter jo bort. Skyggesiden så er det ganske hardt. Så det er relativt lett å gå. Da er jeg i gang. En mål ved felle 1. Det skal kunne være mulig å få den før sesongen er over, altså. Jeg bare synes det var rart at den ikke hadde vært innom der nå i jula. Kan jo hende at det er den som har tatt vingen, for alt det jeg vet. Da skal jeg holde munnen, og så får du se litt kort på at fellene blir spent opp. Litt møkkete linse, beklager det, men felle 2, spent opp, sikring av. Inni her er det en hel due og honningtampong, Tom Krauss luktestoff. Også litt Tom Krauss på innflaggingen der. Så da er det bare å måke på til felle 3. Felle 3, ferdig. Råder knokkel med kjøtt og honningtampong og honning og Tom Krauss luktestoff. Så litt honning nedover stokken og luktestoff der nede. Så er den skjult fra den siden. Yes, sikringa. On to next. Og felle 4 ferdig. Due og honningtampong og ja, det samme, sånn som i de andre fellene. Litt honning på stammen og Tom Krauss luktestoff, sikringa. Da setter jeg kurs, da begynner det å bli ganske mørkt. Så da setter jeg kursen mot felle 5. Da var felle 5 klar. Så der hadde jeg ikke mye kjøtt igjen, så der er det bare honningtampong og noe fjær. Og honning og Tom Krauss luktestoff. Sikring av.
Yes, da jeg i gang. Håper du har lyst til å følge med til sesongslutt. Denne episoden her nok litt ute i januar, på grunn av at jeg startet så sent. Da det bare å vente til neste fellesjekk, så ses vi da. Ha da, folkens. 12. januar. Og står ved felle 1. Fellene har vel hengt ute ikke mer enn 3-4 døgn da. Så iveren stor til å få sjekka. Så da bare går jeg rett på, jeg. All snøen jo nesten borte nå, så bare glemme å se etter spor. Så ligger bare snø. Skal vi se. Har det vært noe her, da? Kameret rigger, og fellet tom. Ja, så vi... Jeg avslutter der... Jeg fortsetter der jeg avsluttet før jul. Fankeren, altså. Ja, det jo ikke så mye annet enn å gjøre å komme seg til felle 2. Og det noe mer spennende, så skrur jeg på kamera. Jeg straks ved felle 2. Klopp. Ingenting. Da det bare å gå til felle 3. Gjør minst mulig her nå. Da vi felle 3. Den ikke utløst. Da det bare å komme seg til felle 5. Sorry, felle 4. Da felle 3 det her. Ja. Krysser fingre. Da straks ved felle 4. Den ser urørt ut denne. Ingenting. Da har jeg bare en felle igjen å sjekke. Så denne fellesjekkerunden over. Jeg må innrømme å si at det var godt å starte igjen, altså. Selv om fellene tomme. En mulighet igjen. Skru på kamera med her der. Da jeg straks ved felle 5. Den tom den nå. Det intakt. Så da det bare å komme seg vekk. Yes, det var det. Takk og velkommen til noen av dere nye som har kastet dere på kanalen min den siste måneden. Jeg håper dere liker det som eventuelt kommer på denne kanalen senere, og som allerede ute. Yes, dere kjenner reglene, folkens. Vi bare slenger på at skulle det være noe som gjør at jeg ikke får lagt ut videoer, eller
noe med YouTube-kontoen din i hele tatt, så vil det bli informert på Instagram. Så det er lurt å følge meg der hvis du er subscriber på denne kanalen. Men du gjør som du vil. Tusen hjertelig takk for at du så på. Vi ses ved neste fellesjekk. Ha det!